Yo folkens, det er Gatten Magga tilbake med video i dag. I dag så skal jeg til Italia folkens med min venn Daniel. Det blir dritfett, jeg gleder meg, han har initiert meg, han har et sommerlyst der, tror jeg. Og det blir fett, vi skal gjøre masse kult. Også, dette er min første vlogg med GoPro, så jeg håper dere merker litt forskjell. Så jeg prøver litt nye effekter og sånn, som, ja. Så, men, har du lyst til å være med, eller? På denne turen? Nei, dere har ikke det? Nei, nei, ja. Bare kaste dere bort. Nei, jeg skal ikke dere. Bare bli med dere. Ok, nå er vi her på Oslo Lufthavn, Gardermoen, Aka, holdt jeg på å si. Det regner litt, så jeg må holde litt over, så hvis det ser meg litt dårligere nå, så er det ikke meningen. Men som dere ser nå, kommer til Oslo, her er vi. Så ja, da går flyet vårt snart, eller ikke helt ennå, men ja. Ja, ja. Ok, så da har vi tatt bussen. Nå skal vi opp i flyet. Så snakkes vel vi når jeg er opp i flyet, så vi skal opp dit. Så yay! Ok folkens, da har vi ankommet, ikke Italia faktisk, vi er ankommet Nice i Frankrike. Det glemte jeg å si dere, vi lander i Nice og så blir vi hentet. Fordi der vi skal i Italia, det er grensen til Nice, eller til Frankrike da, så det tar bare en time å kjøre, så vi blir hentet i bil, og så ja, så er vi der snart, så bare bli med videre. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on.
Ok, så nå er jeg i denne kule leiligheten til dronningen. Alle dronningen. Hvordan er det? Det er rolig med kongen. Og vi chiller her midt i gatene. Så det er litt forskjellig fra hvis dere har sett Spania. Eller jeg hadde ikke noe her stør da, men... Så her sitter man og spiller PlayStation, sånn, det er litt fett. Så bare se videre dere, folkens. Peace out. Yo, folkens! Nå chiller vi her, og vi skal sove. Jeg sover oppe. Du sover nede. Greit. Sover nede? Nei, det er ikke da. Han sover her, jeg sover her. Og hvis vi legger oss nå. Klokka er ett. Ja. Ja, ass. Så... Nei da, klokka er tre. Ja, vi bare ville være litt engelbarn til å legge oss til, ikke sant? Så vi legger oss nå. Dette er en hel hashtag. Så jeg lager to hashtagger på den turen, så liksom... Ja, så dere, vi snakkes nå liksom, fordi jeg står oppe i morgen og ja. Så det er ikke sånn dag 1, dag 2, skjønner du? Så, ja. Er det Herman Dahl Engel? Ja. Er det Daniel Dahl? Dempsey. Ja, vi... Ja, altså. vi legger oss nå, så snakkes i morgen. Ikke inn for dere, men ja, hvem bryr seg? God morgen, Italia! Ok, folkens, da har vi stått opp. Bare så det ser at jeg er trøtt, fordi jeg har to forskjellige stadier i livet mitt. Et, da var jeg trøtt, og da ser jeg ikke ut som jeg vanligvis gjør, fordi ja... Trøttheten gjør meg til en annen person. Men uansett, hvem bryr seg? Jeg skal bare forklare dere at det som er... Det skjer ingenting i dag. Jo, nei. På grunn av vi sov så lenge. Vi sov til klokka 11, så... Og det er så varmt. Det er på et stadie her i Italia, akkurat den byen her, klokka 12. Så blir det skitvarmt. Så da... Jo, kan du gjøre noe, liksom? Jo, kan du gjøre noe. Så vi må chille til det varmeste steget vi har gått over. Så skal vi på stranda, så dere skal få bli med på det. Så vi skal bare chille på huset her. Da kjører vi til... Pokémon. Stranda. Ikke Pokémon. Han er så sykt rar. Uansett, vi kjører til stranda. Gjør vi ikke det, Daniel? Ja. Så bare bli med. Vi skal bade! Ok, folkens. Nå er vi her på stranda. Som dere ser. Det er fantastisk her. Og vi skal bade nå, så bli med dere! Yay! Ok, folkens! Da har vi kommet oss opp av vannet. Og lever livet. Ja. Vi chiller, og vi skal opp nå snart. Er det noen planer ikke, eller? Bare chille. Bare chille. Og så skal vi... Vi skal også på restaurant, skal vi ikke? Jo. Men... Ja, ja! Sånn er livet. Så vi snakkes når vi er i bilen på vei hjem, og så, ja, så tar vi det derfra, så... Eller hva? Ja. Ok, folkens. Da driver vi og drar hjem. Eller, ikke drar hjem. Nå skal vi på restaurant. Så vi skal ned hit. Så det blir gøy. Eller hva, Daniel? Chill out.
han er litt rar i dag. Hei, hva skal du ha? Blekksprut. Ok, Danny. Da har vi fått spraten og colaen. Ok, Danny. Danny. Så vi venter på maten, så da vi takk på denne lekeplassen. Brø, det brø, ass. Ja, hvem blir kjøp? Chille! Italy! Kom igjen! Ah! Kjærlig! Ok, vi snakkes når maten kommer her, folkens. Oi, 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 oi. Vi skal bare spise mat, så snakkes vi etter det, eller hva? Ja. Blekkebrød og spagetti bolognese. Vi må spise spagetti bolognese når jeg er i Italia, ikke sant? Oh, yo, folkens. It's your boy, Daniel. Nei, nå er vi på hjem. Så vi stikker hjem nå, så ja, snakkes vi når vi kommer hjem. Eller hva, Daniel? Ja. Ok, det er ikke snakkes. Snakkes. Ok, folkens. It's your boy. Nei. Sorry, folkens, men nå er denne vloggen over. Men uansett så kommer det en hashtag 2. Så nå sitter jeg og redigerer her, og jeg må rekke å bli ferdig. Det var derfor jeg ikke filmet noe særlig mer i går. Fordi jeg skal ha to hashtagger, så det kommer en hel vlogg til. Så det blir vanskelig liksom å filme alt helt, ja. Men så jeg jobber, folkens, og videoen kommer. Ja, dere har sett jo videoen nå, så. Men jeg tror neste kommer ut neste onsdag med en Q&A, så det kommer to videre neste onsdag, så følg med videre. Følg med videre. Så, yeah. Ta en damn, folkens. Og hvis ikke abonnert. Og ikke. Jo, ta en like og videoen hvis du har lyst. Så, ha det bra. Ja, ta en damn. Damn. Daniel.